Hej, nu har jeg været på Island siden i går. Hvad synes du om det at være her på Island på træningslejr? Det fint. Jeg har vært på Island tidligere. Det jo 6. gangen jeg på Island i forbindelse med håndball, så det ikke noe nytt for min del. Du kom til Fussebølen efter sidste sæson. Hvordan oplever du starten af at være kommet til Fusse? Veldig positiv. Det en fin gjennomsveisa gjeng som har spilt sammen sånne år. Og så det show. Hvordan ser du kommende sæson hos Fuske? Har I chance at vinde den tyske Bundesliga? Nei, det er vanskelig det. Altså det finnes andre lagene i ligaen som også vil spille i kampen der, men jeg håper at vi kan spille i toppen i hvert fall, og hvis vi får muligheten til å gripe noe, så må vi ta det. Dit forhold til din ekstræner, Gudmund Gudmundsson, hvad har du at sige til det? Det har jeg ingenting å si. Vi har et godt forhold, vi. Han tok sin beslutning på å satse på noen andre spillere, og det har jeg ingen problemer med. Så vårt forhold er godt, det. Hvordan ser du forskellen på din ekstræner Gudmund Gudmundsson og den nye træner Dagur? Vanskelig å si. Nå har jeg ikke lært Dagur å kjenne, men han har jo fått tid på seg til å bygge opp et lag og virkelig fått satt sitt preg på Fusse Berlin. Så det blir spennende. Mange tak for det, og god fornøjelse her på Island. Tak for det.